jeg kan gi et eksempel fra noe som mer dramatisk enn en oppsigelse, nemlig en avsked, at du må gå på dagen. Mm. Se for deg en gutt som jobber I kassa på en butikk. Han kom for sent. To timer, kanskje. Og da må han få høre det. Første gangen tar du det kanskje muntlig. Men så gjør han det dag nummer to, og da bør han få en skriftlig advarsel. Og så fortsetter det. En dag lukter han kanskje mye alkohol på jobben, han gjør kanskje noe feil, snakker feil til en kunde, fortsetter med masse forsentkomming. Mm. Da kaller du han inn til et møte, et drøftingsmøte, etter arbeidsmiljøloven. Og så lager du et referat, og da sier du ikke «dette funker ikke». Du sier Den datoen kom du så mye for sent. Den datoen kom du så mye for sent. Det betyr at Eva fikk ikke ta matpausen sin, og det var lange køer, og Even måtte jobbe to timer overtid den dagen. Det var konsekvensene. Og så skjedde ditt, og så skjedde datt. Og så ga vi deg en advarsel, og I den sto det at hvis du ikke skjerper deg, så kan det få konsekvens for arbeidsforholdet ditt, og nå vurderer jeg å ta den konsekvensen, hvordan vil det være for deg? Mm. Jo, nei, huffa meg og sånn, sier guttungen. Og så kommer han like mye for sent dagen etter, og så tar du beslutningen. Mm. Og så sier du at nå det slutt. Da får ikke du som arbeidsgiver noe problem med det I etterkant. Nei, akkurat ja. Så, mm. så det høres jo en veldig ryddig metode, men det sikkert, det en blanding av konfliktskyhet og det der med liksom du har lyst til å ha god stemning med nyansatte og få de inn, og så skal det, at det en sånn motstridende at man skal invitere inn og være gode med nyansatte, være snille med det, og myk start og få de inn I butikken, og at det en sånn motstridende interesse. Ja, jeg tror nok mange sjefer synes dette veldig vanskelig, og de jo opplært til at de skal motivere. Og hva vel mer demotiverende enn å få beskjed om at du ikke gjør jobben bra nok, gjør det bedre? Så I den boka Line Eldreng og jeg skrev som et løsarbeidersamfunnet, så foreslo jo vi som en mulig lovendring at prøvetiden kan være opp til et år. For det vil nok gjøre det enklere. Da kan arbeidsgiverne bare drive på å være superhyggelige første 4-5 månedene, og så vil de fortsatt ha tid til å si opp I prøvetid. Men det ligger jo så innmari dypt I oss, det at vi skal være hyggelige. Men det, du kan jo ikke tenke deg noe som mindre hyggelig enn å drive rundt og være superhyggelig før plutselig bang, du oppsagt. Mm. Det jo ikke, det jo ikke god ledelse. Jeg har sett så mange dårlige ansettelser som på en måte altså, hadde en følelse av at dette her en dårlig ansettelse, men så på en måte spiller den seg ut også. Og alt bekreftes liksom sagt med sikkert, for det noe med det jobbintervjuet, det mange bias I jobbintervjuet, det mange som forsker på hva som best metoden, men der det god stemning på et intervju, det litt latter og humor, og den, på en måte den skal ha jobben, greier kanskje å sette I gang skuespill, overdrive sine positive sider, og bruke den humorfordelen og sånn. Og så plutselig det på plass I jobben, og så kommer liksom det sanne jeget fram en tirsdagsmorgen, en gretten bemerkning og sånt, og det greiene der liksom sånn å bære med seg dårlige ansettelser inn I evigheten, når du ikke får gjort noe med det. Det ofte de personene som også forlater bedriften sist, fordi de blir bare støkk der, og ingen fungerer med ingen, det lager seg klik. Altså det så forsurende og dårlige langtidseffekter. Da. Nå vil jeg si det veldig forskjell på bransjer, for når du sier de tingene du sier der, så tenker jeg at du bare veldig preget og har vokst opp I mediebransjen. Ja, altså vi har jo bare to år på bensinstasjon nå, det må vi jo også... Ok, nei, fordi at det finnes jo bransjer som proffere på dette. Ja. Og det finnes bransjer hvor den nesten gir seg selv type å jobbe med salg da vil jo folk med dårlige resultater slutte av seg selv fordi at de tjener så dårlig hvis det provisjonsbasert ikke sant men I Siste stilt offentlig og sånt vel kanskje det mer I tilfeller det nei, offentlig jo litt forskjell altså staten der reglene annerledes så I staten det veldig vanskelig å få sagt av folk så det alt, glem alt det jeg på en måte sa I sted, for da tenkte jeg på privatsektor og kommunene. Men prøvetid I offentlig sektor, og så spiller ikke det på samme måte som privat da? Jo, men staten har noen egne regler, men kommunene helt likt som privatsektor. Mm. Men det virker det som kommunene ikke har skjønt, for de bruker jo ikke muligheten I arbeidsmiljøloven. Det uhyre sjelden at folk blir sagt opp I en norsk kommune. Mm. Men de har full anledning til det. Men så det klart at der hvor jeg av og til får lyst til å slå meg selv litt på munnen, det jo at det jeg sier
jo I en ideell verden hvor sjefene faktisk har en god vurderingsevne. Det jo ikke alltid de har. Så som sjef så kan det jo hende at du rett og slett gjør helt urimelige vurderinger. Så jeg vet hva, jo eldre jeg blir, jo mindre tro har jeg på noe som helst, egentlig. Verden får bare gå sin skjeve gang, også innenfor... Det jo godt aldringstegn, det. Ja.